Som mange sikkert har fått med seg, så får vi ikke gitt ut album med lyd første mandagen i år, så vi har kommet opp med det som er nest best. Det er nemlig så trøbbel på vinyltrykkeriene. Vi kommer med dette albumet her, første mandagen, altså nå mandag. Det er, altså utseendemessig, så er det det albumet som skal komme i mars. Men det er altså trøbbel på vinyltrykkeriene som gjør at vi ikke får lyd på rillene. Så det er en vinyl uten lyd. Altså det er ingenting. Det ser ut som en riller der, men det er ikke det. Altså det er ingenting der. Så denne kommer nå på mandag. Her, du kan kjøpe den. Altså, du får ikke, altså det er, du kan putte på plattspilleren, det skjer ingenting. Stiftet bare sklir av og du ødelegger spilleren din. Men denne finnes. Jeg tror jeg trykk 300 eller sånt, hvis det var han, den her. Også, ja, nå ser du artworken også, så du ser jo hvor flott det har blitt. Som en liten bonus, hvis du ser på hun her, som du da pryder både forside og bakside. Det bildet her har vi sendt til en fabrikk i England, og bedt dem lage noe til oss, som vi enda ikke har pakket ut, så vi tenkte vi skulle se på nå. Hvis den er forsvarlig lagd, den dingsen, så kommer den til å stå utenfor Big Dipper på mandag, og signalisere at et eller annet form for album har kommet i henhold til tidsplanen. Vi gjør ikke dette for å loppe dere for penger, vi gjør dette for å opprettholde en tradisjon, at det finnes en vinylplate å kjøpe på første mandagen i nyåret. Det er klart det er bra for kassa også, for denne her får du ikke brukt til noe annet enn å pynte opp med. Se på dette. Som sagt, dette er malen. Og vi har bestilt noe jævla digert nå, som vi også for øvrig håper skal kunne være med oss rundt på turné når samfunnet åpner igjen, og som skal være en markør som viser at her kommer The Dogs til å spille i kveld. Det er i hvert fall vår plan. Vi har brukt jævlig mye penger på dette. Så jeg håper at det ikke er helt ødelagt. Så dette, at dere kjøper denne greia her, finansierer det vi skal pakke opp nå. Vi har ikke sett på den enda. Det betyr at dere skal få lov til å være med når vi åpner og tester. Ja, det er denne. Ja, det er bare 100 poeng. Det her skal da være over hele landet, utenfor hvert spillested. Hvis alt åpner seg. Se etter den i 2022. Det er punkrock rett og slett.